You beat? Beat! Hvorfor du står og kikker meg på trinje? I på trinje. Hvorfor du står og kikker? Bruker telefon? Jeg forstår helt tipptopp hva du sier. Ha, ha. Hvis du har fandens oldemor, hvor oldemor skal spille spiss på kappfinale, og hele jævla Skilda Fischer skal få sjanse å spille